Da er det bare å få på seg løpeklærne, komme seg ut på løpetur. Kledd meg opp, klar på løpetur. Se hvor lenge jeg klarer, men 20 km målet. Dag 2 med Jocke Liren! Helvete! Hva er planen vår i dag da? Det var litt steg innover Jordalen. Nogen er her opp til Munkebotten. Startet med en solid stigning her nå. Nedover Sandviksvingen rundt Nesset. Så får vi se hvor mange kilometer vi har bikket da. Nå ligger jeg på nærmere 6 kilometer. Vi skal vel opp og lukte på 20-25 før vi gir oss i dag, tenker jeg. Så blir det en fin tur. I dag skal vi bli tynn. Jeg skal bli fint. Jeg skal løpe både inn og fram. Du ser der da, det er liksom Bergen, sentrum. Ja. Jeg trodde du skulle vise meg noe på ekse. Jeg skal bare drite deg ut der. Å fy faen. Deilig det, helt snacks. Kan du få en kjeks eller noe slag? Sulten jeg.